Jeg heter Bent, og jeg har vært med I det vei siden det nesten startet. Jeg trives utrolig godt her, og det en kjempegjeng å være sammen med. Vi treffes her stort sett nesten hver dag hele uken, og vi har det trivelig. Pastor Anita en god venn, og Georg også en god venn av meg, som da leder og forstander I mener. Og kona med meg trives kjempegodt her. Med så mange nasjonaliteter som vi har blitt I Norge, så dette en kjempeplass å gå. Vi får møte nye mennesker og nye nasjonaliteter som vi uvisse på helt ifra børena. Men dette kjempebra. Så ja, hvis dere vil, ta en tur innom oss og se hvordan vi har det. Vi koser oss. Jeg 47 år, spiller trommer, synes dette kjempegøy. Har du lyst til å være med, stikk innom, se hvordan vi har det. Ha det bra!